små bortskjemte snørrvalper i Kagida og lese litt lokalhistorie om området her før dere kommer valsende inn på den helvete snedtraktoren deres. Under 2. verdenskrig så var Østfjorden en utrolig viktig plass for tyskerne. Det var en holdeplass for tyske krigsskip. Folk ble torturert og banket og mishandlet hver eneste dag. Trummen her sier det. Dette var onde satans jævla. Se hva da? Fortune and glory, kid. Ikke sant? Beach.